Hva den beste måten å starte dagen på? Den beste måten å starte dagen på, det å få lov å sove så lenge du vil. Hva bruker du for mye tid på? Hvis jeg først har anledning til å bruke tiden, så bruker jeg ofte for mye av den på å spille PlayStation. Hva ville du vært dersom du ikke var politiker? Min plan var å bli danser, så jeg gikk på danselinja på videregående. For det var det jeg hadde lyst til å gjøre. Så hiphop, salsa, flamenco. Flamenco, ja. Ikke flamingo, nei. Jeg har faktisk danset litt flamenco, men nei, det var ikke det jeg drev med i hovedsak. Det var klassisk ballett, jazzballett, moderne dans, alt mulig. Når du går danselinja, så gjør du jo forskjellige ting. Men det ble ikke sånn, så jeg ble politiker, og nå sitter jeg alt for mye i ro og beveger meg veldig lite. Så det var litt totalt noe annet. Hva blir det viktigste for Norge fremover, og hvordan skal Høyre bidra? Det viktigste for Norge fremover, det blir jo å komme ut av koronakrisen på best mulig måte. Få julen i gang igjen, få folk tilbake i jobb. Det er veldig mange nå som står uten arbeid, og det mener jeg vår viktigste oppgave fremover, å sørge for at de kommer seg tilbake i jobb. Har du en fun fact om deg selv som ingen vet? Nå sa jeg jo i sted at jeg brukte for mye tid på PlayStation-spill, og det er jo egentlig en sånn fun fact som ikke så mange vet, at jeg er en gamer. Men oi, kunne fly eller være usynlig? Fly! Og når jeg var veldig liten, så tror jeg, altså, jeg også trodde at det kanskje var mulig. Jeg husker veldig godt at jeg spiste en eller annen sånn vitamin som mamma ga meg, da, som men jeg klarte å overbevise meg selv at hvis jeg bare spiser en vitamin hver dag, så vil jeg til slutt klare å fly. Politiske hjertesaker. En av mine store politiske hjertesaker selvfølgelig er det feltet jeg jobber med i dag, som er energifeltet. Og det faller jo også litt naturlig gitt hvor jeg er fra. Jeg er jo fra Stavanger, og Rogaland er jo Norges fremste energifylke. Så det er et kjempespennende felt og enormt viktig, og kommer til å ha så mye å si for om vi og hvordan vi skal lykkes med den grønne omstillingen av Norge, og samtidig også ivareta verdiskapingen og tjene gode penger på energiressursene våre, som vi har gjort i alle år i Norge, og det skal vi gjøre i fremtiden også. Hva vil du bli husket for? At jeg var en som var veldig glad i å vise de rundt meg at jeg var glad i de. At jeg vil heller bli husket for det enn liksom noen sånne store bragder av noe slag. Men jeg mener at det er viktigere på en måte, når du skal se tilbake på alt, at det har vært bare vanlig godt menneske. Oi, en igjen. Hvem ditt forbilde? Politisk er det ingen tvil om at det Erna som forbilde. Jeg tror det har vært rart å ha sagt noe annet, rett og slett. Ellers så er også søstra mi et forbilde for meg. Hun er lillesøstra mi, men allikevel hun har en viljestyrke som jeg bare kan drømme om. Altså, hun har en sånn selvdisciplin som jeg aldri vil oppnå. Men det har hun, og hun har... Ja, hun har imponert meg mange ganger i livet, så hun er også et forbilde.